Trenger du liften til trangt sted? Skal du bruke den i bakgården? Trenger du liften som går på strøm eller batteri? Basketspider Hybrid. Hei, i dag står vi foran en 20 meter basketspider. Det er en spesialtlift, det er en andre utgave i vårt flotte. 20 meter arbeidshøyde, 9 meter rekkevidde. Bli med videre, så jeg viser deg de forskjellige funksjonene. Dette er en hybridlift, litium-batteripakke, så den fungerer bare på batteri eller på strøm. Den har ingen diesel, ingen bensinmotor. Så veldig spesielt lift på den måten også at den veier bare 2900 kilo, så den kan fraktes på vanlig bilhenger. Så da betyr det en rimeligere frakt for kundene våre. Fjernkontroll du alltid finner i skapet her. Nøkkelen her, du vrir på første posisjon. Du lar et par sekunder for å starte. På lille skjermen her, den indikerer hvor mye batteri du har fortsatt i batteripakka. Akkurat nå vi har 88%. Du vrir den nødstoppen her, trykker du knappen, kobler sammen med fjernkontroller med liften. Da du er klar for å betjene liften med fjernkontroller, da du kan enten selv nivåregulere liften, bare å trykke to knapper som jeg viser deg snart, eller du kan selv nivåregulere liften med de spakene her. Og etterpå du kan betjene liften fra bakken med fjernkontroller, eller vri på andre posisjon og så få betjening i kurven. Det er veldig praktisk å ha fjernkontroller på sånn måte. Når du kobler fjernkontroller med liften, så det er bare å trykke to knapper, og da du kan selv nivåregulere. Da velger kanin og knappen her, og liften vil nå kjøre selv nivåregulering. Da er maskinen klar til bruk. Du får en informasjon her på skjermen og på en liten skjerm på fjernkontroller. Så du kan bare skru den av, henge den tilbake i skapet, vri nøkkel på andre posisjon, og da du får betjening fra kurven. Da i kurven du har tilsvarende fjernkontroller som får betjening fra bakken. Det er 6 spaker for betjening av armer og forskjellige funksjoner som teleskop, sving av kurven eller sving av hele liften. Det som er veldig praktisk med den fjernkontrolleren, du har en hjem-knapp-funksjon, så det betyr at mens du er oppe med alle armer ute og sving og sånn, du kan bare trykke og holde en knappen, og da liften vil kjøre seg selv ned til utgangsposisjon. Du kan veldig enkelt demontere kurven, pakke liften sånn at den går gjennom 90 cm bredd og 2 meter høyde døra. Så det er 20 meter arbeidshøyde liften som kan gå gjennom så smal døra. Du kan bruke den indørs, den har hvit, merkefri belter.